folkens, velkommen tilbake til min kanal. Jeg er Kapten Nook, og i dag skal vi spille litt survival games. Så tenker jeg vi bare snakkes når vi in game. Ja, da 4 sekunder starter. 3, 2, 1, go! Prøv å ikke... Åh, det legger noe sykt. Nice, vi fikk en iron helmet. Og så vi fikk ikke noe våpen. Det var BG egentlig, men det får bare være. Prøv å se om vi får finne... Åh, det er en kiste som jeg ikke så meg en gang. Ikke noe våpen i hele tatt. Det var da dumt. Vi har gjerne hatt et våpen her nå. For det ser masse name tag, så kan jeg bare ta til å rekke dem. Får vi... Fikk ikke noe våpen her, eller? Da får vi kaste ut vetene, for jeg har ikke noe bruk for det. Jeg har noe annet mat. Jeg vet ikke heller. Kanskje mat her? Nei, det var det ikke. Nå går vi ut herifra. Så sprenger vi kanskje... Jeg vet ikke hvor jeg tenker å sprenge, men vi sprenger i hvert fall. Jo, kanskje vi skal fære dit nedpå. Ja, vi prøver det. Jeg håper ikke det er noen som bare kommer og dreper oss her nå. Det hadde vært veldig dumt. Skal vi stikkert ta tier 2-en oppi her da? Jeg får aldri tid å si tier 2. Nå fikk jeg det. Ja, ja. Ingen som kommer bak meg, ingen som er fremme, eller kanskje? Jeg er usikker. Det er sikkert. Hvorfor? Sånn. Fikk hvertfall et våpen. Nå stikker vi og tar det tier 2-en borti her. For det er mange bra kister oppi huset. Hvis dere ikke vet det, så er det... Jeg kan vise dere hvor kisten er han da. Det er noen kister der. Og den var ikke tatt. To øyninger til å stikke allerede. Skulle gjerne hatt et crafting table, er det det her? Fikk jeg noe mat? Nei, jo ikke heller. Kan lage iron sword noe her. Den her, det er sikkert ikke tatt den her da. Det er det tier 2. Da har vi bue. Iron, sånn. Så 3 iron. En av det vi mangler nå er egentlig mat. Det skulle jeg gjerne hatt. Så går vi bortover her. Så går vi over den her, så er det kista der, for det er sikkert stone sword. Orker ikke ta med, jeg får kanskje forhåpentligvis noe mer hopp da, sånn, noe mat borti her. Nå hopper ned her, går ned hit, så venstre, og så ser dere ned på det, så hopper dere ned, oi, sånn. Og så skal være kista ikke der, det var inni her, ja. Og så opp trappa her, hopper opp på siden der. Akkurat der en. Der fikk vi litt rann mat. Fikk vi enda en bedre chestplate. Vi fikk en chestplate, heter det. Må vi bare spise den her, når vi har sjansen. Der er en keys. Vi kan kanskje rekke. Her har flinten stil. Jeg har ikke. Jeg har piler. Og bue. Hvorfor droppet jeg den her? Jeg klarer ikke. Han stakk. Han stakk dit. Jeg må bare prøve å få regen litt, tror jeg. Vi spreng! Det var bra at ingen kom etter oss. Forhåpentligvis er det kiste med mat her, for mat er noe vi har ganske mye bruk for nå. Og det er mye folk. Jeg bruker ikke... Skal ikke være kiste akkurat der. Det var kiste. Jeg har mat her. No! No! Ikke drep meg! Ikke drep meg nå! Ikke drep meg, please, vær snill! Den her tatt da, ja det var den. Kanskje jeg rekker å lage meg en svar, kanskje så... Jeg kan prøve. Sånn, så springer vi. Det er en rakte, vet du. Det er litt sykt. Jeg rakk det faktisk. Nå fikk jeg sånn... Hva kaller det satte? Ja. Bare for om vi får den hit på den da. Bare skru opp Minecraft-lyden hvis vi ikke tar. Sånn. Jeg bommet på den. Bommet på den. Jeg skal se om jeg finner pilen igjen. For det piler jeg alltid kjekt av. Hvertfall mat. Jeg trodde det var deathmatch, men det er 6 tributes igjen. Det er 2 borti her.
hvordan de får hen. Ser de ikke. Men vi har i hvert fall litt rønn mat her nå. Cookie, og så har vi Iron Sword, og så har vi nesten full Iron. Mangler bare buksa. Og det nice. Og han, kompis min, JL, han heter Jonas. Noe. Han døva i sted, så var jeg. Men... jeg sa til deg at det skal record, så vi fikk lov bare lov til å bli med i gamet, da. Oh. Der er det crafting table, vet du. Nå kan vi spise cookene. Nice. Da har vi fullt HP. Og full mat, jeg vet ikke hva det kalles. Tror du det er noen som har tatt det de møtte her, da? Tror du de har tatt alt? Hvem som... Deathmatch. Kanskje hoppe i vind her da. Var det noe? Nei, fikk ikke svar. Han var så kjapp. Det skal i hvert fall være mat borti her, tror jeg. Bruker vel det. Så gjør vi sånn. Droppe dere dritten i. Ingen som kommer bak oss. Der er mat. Så bare dropper vi dere crap her. Clean in natural litt regn. Sånn. Sånn. Den. Der har vi litt mat, så spiser vi. Det nice. Flash til er det... Ja, det tre tributes igjen. Vi har kanskje en god sjanse for å vinne. Det blir kanskje en bra runde. Og nå holder jeg på å skal... Eller gjøre ferdig dere hundersangen spesial. 100 sang. Jeg har fått 127 subscribers nå, det er egentlig helt sykt. Det er sykt hvor fort det gikk i går når jeg fikk shoutout av Daniel Lange. Tusen takk til han igjen. Jeg tror jeg sa det forrige video, men ja. Jeg bare være litt sånn defensiv og gå clean up etterpå. Come on. Jeg vil ikke dø med en gang, jeg vil vinne. Det. Da har vi en yellow. Da vet ikke han at vi kommer. Jo, han gjør det kanskje. Da legger vi her. Kom, gå bort. Så, da fikk vi ikke det. Nei. Kom igjen. Løp. Kom igjen. Nei, jeg vil komme på andre plass, da. Ok, vi snakkes neste runde, vi. 2, 1, go! Og der fikk vi en råd og litt mat. GG, på en måte. Ok, da tar vi ikke den, tar den der. Det er nice, vi fikk mat. Hvor er... Ok, jeg tar Iron Øksa bort her, ja. I think. Jeg får håpe at noen ikke har tatt et... Ok, han gjør et team. Nice. Våpen. Har du våpen? Hei, Robin! Ok. Kom. Da må du komme her! Jeg vet hvor det er våpen. Der er Stone Sword. Se, Kapnok. Se, hva? What the fuck? Hei. Der, vær så god. Han er jo egentlig jævlig snill. Tusen takk. Har ikke en sånn der. Da går du hit. Nå tar vi tier 2 og dropper en iron der. Så åpnes døra her. Så tar vi... Det var egentlig en dårlig tier 2. Nei. Ikke
den skal vi ikke spise. Sånn, satt vi den, sånn, sånn, der. Da går vi opp igjen, kom da, kom. Har noe her inne? Nei. Vet ikke, skal ikke være kiste en plass også? Jeg tror forrige gang jeg var her, så var det artig kiste. Da springer vi bare bortover hit og inn her, for det ser ikke ut som at det var noen her. Ingen som var, har vært her heller. Så ikke noen kiste heller. Går hardt det, der han. Så går vi hit oppå her. Hvor rask? Åh, hit skal vi gå. Kom. Så her en Iron Ox. Her, vær så god. I love you. Let's see. Vær så god, rør. Kom. Kom. Her var det armor som vi kunne ha. Den er nice. Her er crafting table, hvis du har brukt for det. Da springer vi mot metta, kanskje. Sjekk den der mat. Kjem den? Ja, den kjem. FNS. Flint and steel. Har du flint and steel? Do you have flint and steel? Flint and steel. Kort av den. Ok. Da springer vi bare bortover her. Så tar vi litt mat her. Porreiro! Så hopper vi opp her. Kom. Ingen i spawn. Oi. Bryr meg ikke. Hvor hen er diamond helmeten egentlig? Han legger litt rann. Så ikke bare med. Sjekker vi om her den her er tatt. Det er det mest sannsynlig. Iron. Do you have iron? Oi, det var ikke meningen. Så den gjør egentlig. Hvor skal vi springe den da? Skal vi springe? Kom. Harald Hørfri. Fallen. Kjem en. Oi. Litt for mye sensitiv. Ja, samme. Skal vi se. Ingenting her. Det er noen kiser borte her da. Jeg ser ingen. Og her borte her har faktisk nesten aldri vært i. Spis potato. Eat potato. Spis det. Ta en potet. Ta fire. Ta åtte. Ta alle. Ta en potet. Spis dem og kok dem og et dem med skalle. I don't know. What it is. It's a stone sword. Ouch. What is this? No. No, it's mine. Mean. Oh. Thank you. Jeg har fire piler. Det er nice. Hvordan er den? Pop. Det fikk jeg råd på. Den fikk jeg ikke råd på. Wow. Svæg. Nope. Jeg skal ikke sin. Spis. Svæg. Her er kiste. Kanskje den ikke er tatt. Kanskje den er tatt. Den var tatt. Her. Sword of Captain Hook. Where are you guys? Where are you guys? 1 kilo. Spa. Well. Okay, da går vi til spa. Tusen takk.
Hvordan spawn er han? Den er sikkert borte. Ja, det er borte. Nå må jeg spise. Den jeg har tatt. Hvordan spawn er han i forhold til her? Den er på deg. Vi som klarer ryggen. Ingen er på spawn. Ja, der er en. Vi kommer igjen, vi tar den. Han tok bare tre hjerter. Oi, nei. Åh, kom igjen da, please, vær så snill. Jeg vil ha kille. Ja, da gikk han dit, så kommer sikkert å stå der og råde med. Åh, kom igjen. Nei! Ja, det har vært på første runde, var egentlig ganske bra. Men tusen takk for at du så på. Legg igjen en like hvis du likte videoen, og kommenter hva dere vil se neste gang. Om dere vil se Survival Games, så bare kommenter det. Kommenter hva som helst. Helst sånn Minecraft-ting til han greier, for jeg har egentlig ikke noe annet spill akkurat nå. Men det blir litt senere, forhåpentligvis. Ja, igjen, tusen takk for at du så på. Legg igjen en like og del og abonner, og del kanalen, del videoen også. Og hjelp meg til 200-500 subs. Bare ta det med ro, det kommer sang snart. Jeg må bare få ferdig den, og så må jeg snakke med Vlogstorm og sånne ting til jeg må takke. Så vi snakkes neste video. Ha det bra.